fjellet fra Rendalen til Fiskevollen, som ligger nord i nordvest i Sølensjøen. Sølensjøen ligger vest av Femund. Planen blir å bare finne et sted å sjøsette kanoen nede i nærheten av Fiskevollen, og så ser vi hva dagene bringer etter det. Nord i vannet. Vet ikke om jeg skal slå leir her, kanskje. Hei, buddy. Er du på tur? Ja. Nå begynner det å bli dårlig i bena og hofter og sånt, tror jeg. Så kanotur er helt perfekt for han. Det har regnet hele natt, mer eller mindre. Nei, bli der. Du skal få spise etterpå. Nei, bli! Da er vi klare, buddy. Jeg gleder meg til å sjekke ut hvordan det ser ut oppover Sølna vassdraget, altså. Sølna vassdraget er 46 kilometer langt. 1,4 mil av dem er selve Sølensjøen. Da har vi kommet til krysset der Sølna elva møter Åreevja. Går opp der borte. Ja, men vi skal opp der. Sett opp Sølna. Da begynner vi å nærme oss et sted som heter Sølenkroken. Mye sølen oppi her. Landskapet begynner å bli fastere igjen, mer skog. Det har vært mye myr til nå. Begynner å bli merkbart grunnere og mer strøm. Må nok forberede på litt bæring. Ja, vi kommer til det første lille stryket hvor vi må ut av kanonen. Da får du gå i land, buddy. Jeg gir ikke å dra på deg også. Han Børre er sølme aktiv oppi her, altså. Se på slagfeltet. Det har vært mye stryk i det siste, og det fortsetter med det videre oppover siden. Liten vannføring. Så jeg lurer på, for å få en liten rundtur av det, om jeg rett og slett skal bare ta
spenner jeg drag på andre siden der og spenner kanon på tralla og så går jeg gjennom skogen til et vann som heter Fresakjønna som ligger en kilometer halvann rett østover. Jeg tror vi prøver det, buddy. Skal vi gjøre det? Prøver ikke Fresakjønna. At det her ikke er tungt, men den store fordelen er jo selvfølgelig at den får med seg alt på en tur. Sparer penger på abonnement på Alexia i hvert fall. Mye bedre det her. Ja, kom igjen. Så ble det, ja, men det en kilometer til, litt. Det var så forblåst og surt oppe der Fresakjønna, så jeg fortsetter en kilometer til, var det, mot sørøst, mot Svarttjerna. Sliten er buddy? Neida, ikke det. Her blir det leie natt. Svarttjern. Når jeg på tur på sommeren og høsten, så bruker jeg aldri å fyre opp noe særlig større bål enn det her. Jeg trenger ikke noe mer. Havregrøt. Og godt. Nå er det faktisk rent. Så bare en liten skylling. Nå er det rent. Kaffekoppen. Tyttebær. Hvor ser vi de? Sludd i lufta. Da sier vi farvel til Svartsjøen for denne gang. Setter kursen ned mot Arasjøen. Jeg skal prøve å komme gjennom skøven i bekken, men den ser veldig smal ut, så jeg tviler på det går. Ja, har ikke noen sånn veldig god følelse på det her, men... Jeg får se rundt siden her. Nei, nå har jeg gått en liten rekognoseringsrunde, og jeg tror det er lettere å ta bena fatt, ja. Jeg har på følelsen at det har blitt mer draing av kano gjennom skogen enn padling på en tur, men det er jo min skyld. Der er vannet, 200 meter nede.
spørs om ikke han har fått litt ferten av oss. Han har jo min vind mot seg fra oss. Jeg traff et par renna Årsjøen der. Jeg hadde egentlig tenkt å dra kanoen over land til Sølensjøen, men jeg var litt i tvil om det gikk en kanal fra Årsjøen og ned til Årevia. Men det gjorde det, etter tips fra dem. Den var jo helt perfekt og badelig. Drøm. Den der er buddy. Tror du må dukke. Hvordan går det, buddy? Er du skiprøve, buddy? Ja, ja, ja. Går det som smurt. Sånn terreng eller vann, som, sånne grunne bekkepartier som det er, som Erlin virkelig kommer til sin rett, altså. Han er helt rå, han er så fleksibel og myk. Da var vi på igjen, ja. Dårlig merke her, synes jeg. Du har vært noe fyr, buddy. Nedi mot Årevia. Det er en del av sånn mosegreier som ligger i vannskorpa her og rett under. Så noe greier på fiske tror jeg ikke du får her. Det gjør ikke noe. Naturopplevelsen er jo mer enn nok i seg selv. Da er ringen slutt da. Jeg har kommet til krysset mellom Sølna og Årevia. Her er Sølna, der vi tok av på i går. Her er inngangen til Årevia hvor vi kom fra nå. Kommer til å trenge litt ekstra energi nå, for det er cirka en kilometer herfra til Utose ute i Sølensjøen. Det er mye vind, så jeg er litt spent på om det lar seg høre å padle der i hele tatt. Da var det som frykta, det er en sørøst kuling rett imot kursen, så det er ikke aktuelt å padde. Så da er det bare å ta bena fatt igjen. Det var en fin tur, variert. Men han er lett tilgjengelig, i og med at du kan kjøre
bilen helt ned til vannet og sjøsette kanoen der. Men det hjelper jo lite når det er sønnakuling da, når du skal tilbake igjen. Så det gjelder å vite hva man skal gjøre når man er på kanotur på større sjøer. Sånn som her og Femunden og Rogen og Isteren. Og da bør man ha noen backup-planer, eller beregne flere dager eller være fast. For å padle i sånn vind som det var i sted er helt uaktuelt. Det er å ta bena fatt eller ligge rolig. Nei, jeg anbefaler en tur her, hvis man har evne til å improvisere litt. God tur. Åh, det var deilig. Bra jobba.